Rasmus Engstad, opprinnelig fra Oteren, er ett av stadig færre tidsvitner som kan berette om episoder fra krigens dager. Her forteller han om en tragisk hendelse som fant sted på Oteren i oktober 1943. Ja, de to som jeg skal fortelle om var naboer her på Oteren. Den ene het Karl Larsen, han var født i 1884. Og han Nikolaisen, som han skrev seg for. De andre skrev seg for Henriksen, men faren het Nikolai, og derfor så ble det Nikolaisen. Han var født i 1926. Og de to, det var kompiser. Det var felles interesse i jakt og fiske, så de var veldig mye lag på jakt i Oterlia og fiska i Signaldalselva og ute på sjøen. Og det her 8. oktober 1943, da skjedde det noe tragisk der de to var innblandet. Vi kan begynne med begynnelsen, og Eva, mor til han Nikken, som vi kalte for. Vi var jo kompiser, han og jeg. Hun sto ute på gårdsplassen og vasket klær, og hadde fyrt opp i en sånn stor fjøsgryte og vasket klær der. Og da kom han Nikken ut og spurte, du mamma, har du tobakk til meg? Nei, sa Eva, nå har altså ikke noe tobakk. Men i det samme så fikk han Nikken øye på han Karl Larsen, som kom nedover veien med en vedstrange på nakken. Ja, det er ikke farlig, sa han. Jeg ser han Karl Larsen, jeg springer opp og går i lag med han, for han har sikkert tobakk. Da på den tida så var det minefelt faktisk fra der hvor vaskeriet nå ligger, og helt opp til gresslettet hvor han Nikken bodde. Og i den såkalte Hansenskogen, det var minefeltet helt inn til E6. Og de ruslet nedover i lag, og samtidig så kom det en høyre tysk offiser, Rianes, fra Brenna leir. Og den der offiseren, han hadde en hund med seg. Og da de møttes utenfor Hansenskogen, noen tiere meter fra huset til han Karl Larsen, så sprang den der hunden inn i minefeltet og utløste en mine. Og både Nikken og Karl Larsen og hun gikk momentant. Men offiseren han rei videre oppover, men hesten hadde nok fått splint av den, for den kom nesten opp til Spiniharje. Der segnet hesten om. Men offiseren som satt så høyt oppe, han berget seg. Og da var det jo ikke, på den tiden var det ikke snakk om noe kriseteam som det er nå. Bygdefolket måtte selv forsøke å takle situasjonen og hjelpe de her familiene gjennom denne tragiske hendelsen. Og jeg husker at de lå sammen oppe på gården utenfor huset til han Karl Larsen. Der lå de i hver sin kiste, og de ble kjørt til Hattenkirkegården med hest. Og der ligger de side om side.